Hei folkens, jeg skulle bare si en veldig viktig ting til dere. Hvis dere gjør mobbing på YouTube, så kan det være veldig store konsekvenser hvis man finner ut hvem det er, hvor du bor. Ja, du kan faktisk havne i fengsel. Så jeg håper ikke du er en av en mobber som mobber en hver dag. Så det var alt jeg skulle si. Og jeg håper ikke du skriver noe hate, for da kan jeg rapportere deg. Rapportere med det. Og da kan det få konsekvenser politi, barnevern og alt sånt innvern. Så jeg håper du tar det her seriøst. Og så snakkes vi i neste video og lager. Ha det bra.